og velkommen til Justismuseet. Jeg er Eva Furseth, og jeg skal gi dere en liten søndagsoppvisning. Og nå skal jeg se på en monter med falske penger. Nå har jeg åpnet glasset for dere, så vi får se nærmere på gjenstandene. Det her, det er en form i gips som er laget for å lage falske 2-kroninger. Da setter man disse to sammen, så er det et hull øverst, og der heller man i flytende metall. Og når det da størkner, så har du en falsk 2-kroning. Sånne former ble laget mange plasser i Norge. På gårdene hadde de gjerne verksteder, så det kunne være fristende å prøve seg. Her er en av de mange falske 2-kroningene vi har i samlingen. Som dere ser, så er den ikke så god. Den blir litt for tjukk, og detaljene de blir for utydelige. Derfor så var det mange som prøvde seg med å legge det i syre. Her er faktisk en 10-øring. Den er fryktelig tynn. Den skal se slitt ut. Men dette er ikke slitasje. Den er behandlet med syre for å lure folk. Så har altså en fryktelig merkelig mynt. Og det er en 2-øring. Selv den gangen, altså dette her er tidlig 1900-tall, så var det her lite penger. Og hvis dere ser på den, så er den helt perfekt. Utrolig flott og nøyaktig trykk. Så hvorfor lager noen en falsk 2-øring? Og her finner dere svaret. Den siden her er helt lik en 50-øring. Hvis dere ser nøye på den, så ser dere noen har skrapet i den. Og så ser man at under så er den brun. Fordi 2-øringen, den var egentlig brun. Den var laget av jern. Mens 50-øringen, som hadde en helt lik bakside, hadde denne metallfargen. Så derfor så var det noen som hentet inn store mengder 2-øringer, dyppet dem i en sånn metallblanding, sånn at de skulle ligne på 50-øringer. Og da var det å betale med den siden opp, og komme så fort og gårde. Ganske simpelt. Ellers så har vi også sedler. Den seddelen er tegnet for hånd. Hvis dere ser på detaljene, altså det tar jo lang tid å tegne en sånn, men den er jo ikke så veldig, veldig god. Så sånne ble nok snart avslørt. Det var verre når jeg fikk trykt det opp, sånn som Marine Søbe Fjellgård har gjort her. Her ser man mye mer detaljer, så den blir mer troverdig. Men hvordan blir det da i våre dager med dagens kopimaskiner? Husk det her, ikke gjør det hjemme. Disse her, den 1000-lappen her. Hvis man lager en seddel i din egen kopimaskin og bruker den, så risikerer du opp til 3 års fengsel. Så det her er veldig, veldig straffbart også i dag. Den 1000-lappen her har en helt merkelig historie. Den er laget her i Trondheim i 1993. Da var det 2 stykker på et trykkeri i Trondheim som ble fristet. Trykkeriet gikk ikke så bra, og så var det noe gjeld innblandet. Og så var de i Oslo, og da var det noen som klarte å overtale dem til å begynne å trykke i Trondheim. De sa ja. Nå er det jo fryktelig vanskelig å lage disse her. Likevel, den er såpass bra laget at for å få lov til å stille den ut, så måtte vi trykke falsk på det. Han trønderske trykkeren, han kom til Oslo, fikk seg en leiebil, stor varebil, og så fikk han med seg et halvt tonn med trykkpapir. Det han ikke visste, det var at det var politifolk som spionerte på det. Fordi i forbindelse med en narkosak så ble noen tyver de ble avlyttet, og da fikk de tilfeldigvis nyss om at
det var en kjempestor pengefalsk sak på gang. Og da begynte de å følge etter folk, og så snart så visste de alle som var med i den saken her. Og han her i luringen da, som får med seg 1,5 tonn med papir, han kjører oppover til Trondheim. Det er så mye papir at bilen står veldig tungt, sånn at det lyser på bilen. De lyser opp i 3 kronene. Og når han kommer til Trondheim, så får han papiret fort inn på trykkeriet. Og da begynner de å teste ut. Hvis dere ser det arket som er nederst her, så er det et prøvetrykk. De måtte prøve ganske lenge for å få til de rette fargene. Og når de endelig hadde fått til det, så begynte de å trykke. Rundt hele trykkeriet så var det politifolk som satt og ventet. De satt og ventet i 2 døgn for å se hva som skulle skje nå. Og de trykte og trykte. Det ble en del feiltrykk. Så en del av disse sedlene skulle kastes, altså makuleres, så de begynte å miste oversikten. Da trykket de ut sånne ark som det her. Store ark som etterpå blir skåret opp til sedler. Og så begynte de å laste det inn i bilen. Men med en gang de gjorde det, så ble det tatt av politiet. Og det ble rettssak. I rettssaken så ble det diskutert mye på kvaliteten, for den er jo ikke bra nok. De innrømte at de hadde tenkt å ta alle sedlene gjennom en tørketrommel for at de skulle se mer slitt ut, sånn at det var lettere å lure folk med dem. Og for å klare å telle alle disse sedlene, så samarbeidet politiet med Norges Bank og fikk lov til å bruke tellemaskiner deres. Og da fant jeg ut at de hadde blitt trykt opp 164,8 millioner kroner. Så det her, det var Norges største falsknerisak. Og de involverte, de fikk 3 til 5,5 års fengsel. Og så godt som alle sedlene ble makulert. Så det eneste som finnes igjen av den saken her, det ligger i den måneden.